Da har vi fått lurt med oss fysioterapeut Tarjei. Etter trening i dag så holdt du på med noen tester av et par av spillerne. Kan du fortelle litt hva dette for noe? Ja, vi går gjennom en sånn årlig medisinsk screening av spillerne. Der vi tester bevegelighet, styrke, stabilitet. For å se om de har noen svakheter da, som de må jobbe videre med. Og det jo da med tanke på å forebygge skader nå som kommer ut over i sesongen. Satsen har blitt enda å hakke vassere på det nå i år enn det vi var i fjor. Så ja, prøv å få et bra år da. Minst mulig skader. Og så ser det ut foreløpig? Nei, foreløpig ser det bra ut. Vi har hatt noen spillere som har vært langtidsskadet som er tilbake igjen etter operasjoner. Joakim, Stian har kommet langt nå med tanke på kneet sitt, så jeg synes det ser bra ut. Det jo de nye spillerne med at da er tøffe i duellene da. Knalltøffe. Og det har jo gitt noen småskader som ribbein og som hånd faktisk, alle ting, ankler. På Knut og på Bjarne og blåveis på Marius. Det tror jeg er en hard regn vi har fått inn, så vi må regne med litt sånne skader fremover. Men alt er håndterbart. Ja, det er håndterbart. Er det andre tillegg du har gjort i forhold til sesongen du står foran? Ja, vi har begynt nå med forebyggende i oppvarmingen. Som har satt i gang et oppvarmingsprogram da. Som skal gjennomføres nå hver eneste trening fremover. Bruker 10 minutter på det. Og så har vi gjort noen justeringer etter Mats og Adrian dro. På den styrkebiten. Så det 2 ganger i uka er jo styrketrening, forebyggende trening. Mye stabilitetstrening på kne, på ankler, på rygg, mage. Så i det hele tatt, tror det blir en sterk gjeng, og tror det blir bra med tanke på det forebyggende i år. Hva skjer med spillet som blir skadet på trening, får en smell? Hva gjør man da? Er det 113, eller har du et annet nummer? Ja, de ringer oss direkte, og da er vi tilgjengelig på telefon på treningene. Vi er jo sjeldent til stede på treningene, vi er alltid til stede på kamp. Så skjer det noe på trening, da ringer de oss, og så får de beskjed om hva de skal gjøre akkurat i den akutfasen. Og så tar vi inn på klinikken da, i Drammen dagen etterpå. Så de kommer raskt til behandling da. Og da har du et program som de kommer kjapt inn i? Ja, da er det jo spennende å se hva slags skade det er først. Og så gjør vi vurdering der og da på klinikken. Og hvilke tiltak vi skal gjennomføre. Kanskje skal man ta et MR-bilde av en kneskade for eksempel. Kanskje det er en kirurg eller en ortoped som må kikke på skaden, og da har vi kontakter på sykehuset som vi sender videre til de da. I fleste tilfeller selvfølgelig så behandler vi de selv og setter inn tiltak på trening og avlaster gjerne i forhold til fotballdelen da. Vi har jo også en person til rundt fysiske og medisinske, det Britt Nilsen som massør. Hvordan er samarbeidet med henne? Ja, vi jo veldig glad for å ha Britt da. Hun fanger jo opp hvis det skulle være noen skader som hun er interessert i at vi skal se noe videre på. Så sier hun fra spilleren at de må ta kontakt med oss. I tillegg så er jo hun med på å bedre på restitusjonsdelen, ikke sant? Med massasje og ja, i det hele tatt så gjør hun en kjempejobb, altså. Så det medisinske apparatet til guttene, det er tipptopp? Ja, det er så bra det kan være med de midlene vi har nå.